På nks.no forelesninger finner du mange gratis forelesninger innen økonomi, matematikk og statistikk. Forelesningene ligger helt åpent, og du trenger ikke brukernavn og passord. Forelesningene er knyttet til temaer, og ikke til et spesifikt pensum. Derfor kan alle studenter innen økonomi, matte og statistikk ha glede av dem. I hver forelesning finner du en meny. Bruk gjerne denne til å få oversikt over innholdet, og til å hoppe til det tema du er mest interessert i. Vi har filmet gode forelesere fra ulike høyskoler og universiteter, og forelesningene omhandler de viktigste temaene i hvert fag. Forelesningene inneholder gjennomgang av temaer, eksempler og oppgaveløsninger. I tillegg inneholder forelesningene øvingsoppgaver. Disse kan du bruke til å teste om du har forstått temaene. Bruk forelesningene så mye du vil, og tips gjerne andre du kjenner om disse.